até descarrada. Nei da. Jeg lover å tøyse litt. Jeg kan ikke bare ha det med ro. Skal vi se. Jeg trenger det. Bare sånn for å si det, Solfrid og gjengen, det høres jo veldig rart ut, men det er egentlig, vi brenner jo for at Guds folk skal utrustes, og vi brenner jo for sjeler. Og arbeidet, det går sin gang, og vi har liksom en sånn egen greie da, så vi har noen som er i såkalt teamet, og det betyr at de er med å be, de er med å velsigne, de er med å støtte opp, står bak i bønn, noen ganger kan de være med. Noen de velger faktisk å velsigne og så inn økonomisk også, så det er liksom en slått gjeng som henger med når de kan. Det er folk fra Østlandet og folk herifra. Så det er en fin bukett. Så jeg er da Solfrid, og gjengen det er variabelt. Gjengen er Bjørn. Ja, at Bjørn fikk lov å være med denne gangen, det synes jeg er utrolig flott, og det har vært liksom, det er godt å kunne stå sammen med ham når han er i full jobb. Vanligvis så reiser han før klokka 5-6 om morgenen og kommer ikke hjem før 5-6 på ettermiddagen, så det er godt å få tilbringe tiden med ham. Det er hans skyld at jeg reiser hit, fordi han ber hele tiden at Gud skal sende meg. Så jeg sier at du må ikke be så hardt, for da kommer jeg jo aldri hjem. Men han slutter ikke å be likevel. Og det er jo sånn som det som Ann-Kristin sier her, at dette er hjemme. Det er liksom, altså som datteren min ville sagt, my tribe, min stamme, mitt folk. Ja. Det store det hele. Jeg har fått noe, og jeg skal prøve, jeg skal ikke si at jeg skal være kort, for det nytter ikke. Jeg preker til jeg er tom. Sånn cirka. Jeg pleier jo ikke å ha prekennotater eller noen ting. I går kveld så startet jeg med skriftsted i hodet. Ordet ble kjørt og tok bolig blant oss, det var det jeg hadde. Så kom den hele om resten. Så det var ikke min skyld. Skal vi se. Hvis du har med Bibelen, så skal vi til Johannes kapittel 4. Det er blitt minnet på for i dag på morgenen. Og det var veldig spesielt når det ble delt inn her, så var det som jeg tenkte, ja, nå er jeg på sporet. Nå var det bekreftet at Gud han taler til flere. Takk, Jesus, for at vi kan bare få lov å samles nå og se inn i dine sannheter. Må din ånd til oppenbaring være mektig til stede over oss. Hjelp oss til å få med oss en matpakke videre inn i dagene som ligger foran. La det være at vi er i starten av uka, starten av livet, starten av nye begynnelser. At vi står på startstreken nå, at når vi går herifra, så begynner det noe. Utifra det som du har lagt ned i våre hjerter, når vi har vært sammen i ditt nærvær. Så må du bli stor for oss, Herre. Må ordet bli levende. Må din ånd virke med kraft i vårt indre menneske. Amen. I Johannes 4 så står det da om den samaritanske kvinnen. Så jeg har lyst til å bare lese det i sin helhet. Og så ser vi hva som skjer videre utifra det. Johannes kapittel 4. Vi leser fra vers 5. Han kom da til en by i Samaria som hette Sykar. Den ligger i nærheten av det jordstykket Jakob ga sin sønn Josef. Der var Jakobs brønn. Jesus var trett etter vandringen og satt nå der ved brønnen. Det var omkring den sjette timen.
Da kommer en kvinne fra Samaria for å dra opp vann. Jesus sier til henne, «Gi meg å drikke!» Disiplene hans var gått inn i byen for å kjøpe mat. Den samaritanske kvinnen sier til ham, «Hvordan kan du som er jøde be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke?» Jøder har nemlig ikke omgang med samaritanere. Jesus svarte og sa til henne, «Kjente du Guds gave? Og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke?» Så hadde du bedt ham, og han ville gi deg levende vann. Kvinnen sier til ham, «Herre, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor har du da dette levende vannet fra? Du er da vel ikke større enn vår far Jakob, som ga oss brønnen og selv drakk av den, og likeså hans sønner og budskapen hans?» Jesus svarte og sa til henne, «Vær den som drikker av dette vannet, blir tørst igjen. Men den som drikker av det vannet jeg vil gi ham, skal aldri i evighet tørste. Men det vannet jeg vil gi ham, blir i ham en kilde med vann som veller fram til evig liv.» Kvinnen sier til ham, «Herre, gi meg dette vannet så jeg kan slippe å tørste og gå hit for å dra opp vann.» Han sier til henne, «Gå og rop på mannen din, og kom så hit.» Kvinnen svarte, «Jeg har ingen mann.» Jesus sa til henne, «Med rette sa du, jeg har ingen mann, for du har hatt 5 menn, og den du nå har er ikke din mann. Der talte du sant.» Kvinnen sier til ham, «Herre, jeg ser at du er en profet. Våre fedre tilba på dette fjellet, og dere sier at Jerusalem er stedet hvor en bør tilbe.» Jesus sier til henne, «Tro meg, kvinne, den time kommer da dere hverken skal tilbe Faderen på dette fjell eller i Jerusalem. Dere tilber det dere ikke kjenner. Vi tilber de vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den time kommer, og er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe Faderen i ånd og sannhet. For det er slike tilbedere Faderen vil ha. Gud er ånd, og de som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet. Kvinnen sier til ham, «Jeg vet at Messias kommer, han som kalles Kristus. Når han kommer, skal han forkynne oss alt.» Jesus sier til henne, «Jeg er det, jeg som taler med deg.» Og så er det så at hun løper inn i byen, og det som skjer er at det blir vekkelse i byen, sant? Det er utrolig hva som skjer med et møte med Jesus, og du kan lese videre. Men noe som på en måte spørsmålet som kom opp i meg var liksom akkurat som Jesus sa, når han viste meg det, så sa han at hvorfor kom han? Hvorfor kom egentlig denne dame? Ja, men det er jo, du skal ha vann. Hvorfor i alle dager komme dit? Hva var det hun ønsket seg? Hva var det hun hadde behov for? Hva var det hun lengta etter? Og hvorfor kom hun akkurat da? Og hvorfor var det akkurat der? Så tenker jeg, ja, men det er jo logisk. Du er tørst, det er midt på dagen, og vi kjenner historien. Men så tenker jeg, kan det ha vært at hun hadde denne gode vanen? Hun kom på et fast tidspunkt, til et fast sted. Hun kom for å dra opp vann. Men Gud kjente til hennes vaner og hennes ruter. Og plutselig på veien i det hun gjør det hun pleier å gjøre, så plutselig så får hun et møte med Jesus. Midt i det her, tror du hun var sliten? Det var veldig langt å gå ifra byen og opp til brønnen. Og det var midt på dagen, og det var varmt. Og det var tungt, og det var vanskelig, og hun måtte gå, fordi at hun var jo ikke godtatt. Hun hadde gjort så mye feil, så mange ting som gjorde at hun ikke hadde noen veninner. Hun var alene, fant trøsten sin i menn. Hun hadde ingenting, bare tomhet. Og hun måtte da gå på den tiden av dagen. Tror du når hun kom opp dit at hun var sliten? Sliten av liv. Sliten av å måtte slåss for hver eneste dag. Slåss for å bli akseptert.
Og ingen ville akseptere henne, hun var jo... Tror du ikke hun var sliten og hadde lyst til å gi opp? Enda en gang skal jeg gå hit. Vi snakker om denne Jakobs brønn. Hæ? Det var liksom en sånn kilde, minne om en Gud, som ga. Og nå det bare vann her. Det ikke noe Guds nærvær, det ikke noe løsninger, det bare vann her. Det var en fin brønn, om sier han var ca. 30 meter djup og 2 meter brei. Fin brønn. Men hver gang hun kom dit, så fant hun bare vann. Så tenker hun, var hun sliten? Vi vet at hun trengte et møte med Jesus. Men hvilken Jesus trengte hun å møte akkurat da? Når Jesus kommer dit, så setter han seg ned ved brønnen. Sliten. Jesus som kan identifisere seg med hver og en av oss i hvor vi i livet. Jesus som har, som vet hvordan vi har det, han prøvd i alle ting. Gud, det står i Bibelen at Gud blir aldri sliten, han blir jo ikke trett, han blir ikke, men i sin menneskelige form, han var fullt ut Gud og fullt ut menneske, men han satt der, kanskje denne kvinnen hadde behov for å møte en som forsto hvordan det var å være sliten. Kanskje hun tenkte å møte en sliten Jesus. Jesus, han satt der, han bekjente, er det lov å bekjenne at du er sliten? Må ikke bekjenne at du er sliten, skjønner jeg. Må ikke si at du er sliten, for da det det du blir. Jesus var sliten. Og når du kommer opp dit, så tenker jeg, hvor mange ganger har vi ikke vært, kanskje ikke du er sånn, men jeg har kjent, jeg har vært så sliten. Jeg har vært så sliten av krangle med religiøse folk. Jeg har vært så sliten av å prøve å være flink jente. Jeg har vært så sliten av å prøve å på en måte tro. Jeg har vært så sliten av forskjellige ting før jeg ble frelst. Jeg var så sliten av livet. Jeg ville ikke annet enn å bare drukne livet mitt i et eller annet som kunne døve smerten. Altså, vi er alle, vi har vår reise på den ene eller den andre måten. Og til tider så er det sånn, og så kommer du da til denne kilden der du har hørt at Gud var. Du har hørt at dette var noe som har med Gud å gjøre. Og du kommer og du besøker av denne kilden. Og igjen, det eneste du får er vann. En kald dusj. Vann. Ja, det holder for en dag. Jeg tror det at det ligger mye i at akkurat denne fortellingen er tatt med i Bibelen, for det står så mye om hva Jesus gjorde og så videre, men sier at hvis du skulle skrive opp alt sammen, så ville det ikke få plass. Hvorfor har Gud tatt med denne historien, denne kvinnen? En kvinne kom til brønnen for å få sin krukke fylt. For å få sin krukke fylt. Derfor kom jeg. Hvorfor kommer vi til kirka? Hvorfor kommer vi til møte? Hvorfor kommer vi til Jesus? Hvorfor kommer vi? Vi kommer jo for å få vår krukke fylt. For vi kommer jo ikke bare for å slå igjen en søndag eller en tirsdag. Eller, vi kommer jo fordi vi håper at vi skal ha noe som holder, som gjør at vi kjenner at vi kan få lov til å gå en dag til, og en dag til, og en dag til, og en dag til. Denne kvinnen, hun var ikke engang regnet med i det gode selskap. Hun måtte bevege seg. Hun var sånn, kan hun få lov å være sammen med Jesus? Hun er sliten. Ubrukelig. Du vet at det står jo om det at jødene, de gikk jo ikke gjennom Samaria. De gjør jo ikke det. De tok en omvei. Og det tok veldig lang tid å ta den omveien, fordi de ville ikke sette sine bein der. Men Jesus, han går der hvor ingen andre vil gå. Jesus, han går fordi at han ønsker å møte en eneste person. Og i dette tilfellet, jeg tror hun var sliten.
Og jeg tenkte å møte en Jesus som forstod hvordan det var å være sliten. Vers 4. Jeg vet ikke hva det står i din oversettelse, men i min så står det han måtte da reise gjennom Samaria. Han måtte. Det var ikke noe alternativ. De pleide å gå rundt. Altid så pleide de å gå rundt. Men denne gangen, denne dagen, denne reisen, så måtte han. Hvorfor kan det ha vært at den ene kvinnen har tenkt, finnes det noe Gud? Finnes det noe liv? Finnes det noe løsning? Finnes det noe som er for meg? Hver dag må jeg gå opp til denne brønnen. Hver dag må jeg dra opp dette vannet. Ingen bryr seg, ingen tar seg av meg, noe som helst. Jeg får bare klare meg selv. Det ingen her til å passe på meg, så gjør jeg det selv. Hver gang jeg kom ned igjen og hadde gjort jobben sin, så var det antageligvis både hån og spott og så videre sammen. Og vi synes dette her så utrolig sånn, åh, vi tenker på de der ute. De som ikke inkludert i vårt fellesskap. Men jeg skal fortelle deg, de finnes i våre kirker. De finnes i våre menigheter. De finnes midt iblant oss. De kommer til kilden, og de ønsker å ha noe ifra himmelen, noe som er hellig, noe som er levende, og så får de bare vann. Utvannet. Jeg snakket her om dette med at vi har ikke det på menyen. Vi reklamerer kjøttsuppe uten kraft. Vi reklamerer om at vi har ditt og vi har datt, men det folk får er bare vann. Altså nå er jeg sikkert et trampevel på noen tær, men det skal være kraft i evangeliet. Det skal være sannhet i evangeliet. Du kan ikke ha evangeliet uten Jesus Kristus. Han korsfestet, han oppstanden, han som er den levende Guds sønn. Du kan ikke bare ha fine prekner og foredrag og kulturelle innslag og sånne ting. Det kan kanskje være fint for å trekke dem inn i vårt fellesskap, men du må jo gi dem Jesus, ikke vann. Hørte en gang om Jakobs brønn. Ja. Er det ikke det? Altså historien, kulturen, en gang så var Gud der. En gang så var det masse, det var en velsignelse fra Gud, det var denne her over Jakob og Jakobs brønn, og det var et mirakel, det var en kilde, det var som en Bethesda, det var som en sånn, alle kunne komme og drikke, alle kunne få lov å se, oi, mirakel, oi, brønnen til Jakob, og de kunne lese om det i skriftene, og i det hele tatt, men hun kom dit og fikk bare vann. Men det står Jesus måtte. Han måtte. Hvem var det som gjorde at han måtte? Jo, han var drevet av kjærligheten til den ene personen som kom til kirka, for å bruke det ordet, som trengte et møte med Jesus, som trengte å få innlagt vann på innsida, en kilde på innsida som aldri skulle gå tom. Hun trengte å ha den med seg når hun gikk ut av kirka, for å bruke det, og ned i byen der hvor det var tøft og vanskelig og ingen ville høre på. Og når hun fikk den kilden med dette levende vannet som er Kristus, som Bibelen snakker om, når alt dette var på innsida, når hun da kom ned og talte, så hørte de på. Når hun da løp inn i byen og sa, jeg har møtt en mann som har sagt meg alt jeg har gjort, så hørte de på, og alle sammen kom ut til brønn til kirka og bare lurte på, er det liv i kirka igjen? Er det sant? Kommer Gud og besøker kirka vår igjen? Kommer Gud og besøker menigheten? Er det ikke bare et minne om den gang da det kilte så godt på ryggen og det var hyggelig? Gud gjester oss her og nå, og det er ikke bare vann i brønnen, men det er muligheter for så mye mer der hvor du går. Jeg tror Gud skal igjen komme og gjeste hver eneste kirke og bedehus rundt omkring i Norges land, hvor de skal komme og ikke bare få vann, men de skal få det levende vann. Det levende vann. Fordi Kristus, han ser at vi er slitne.
fast i bønn. Vi har kjempet, vi har hentet inn den ene etter den andre av sjelen, og vi har forsøkt å gå og forsøkt å lyde og bare være, gå og gjøre det som Gud har sagt, og vi har vært trofaste, men vi er slitne. Når, Gud, når skal du stikke inn med oss? Og vi har små drepp. Et drepp her og et drepp der, og vi har vitnesbyrd, ikke sant, om hvordan Gud bare har rørt folk. Men hva da når Gud kommer og fyller hele tempelet med sin herlighet? Hæ? Når han, når alle offringer, alt dette her greiene er over, og når, disse, når han gjør som han gjorde i Gamle Testamentet, hvor han fylte tempelet med sin herlighet, så presten ikke kunne stå og gjøre tjeneste, da han kom og fylte hele tempelet med slepet av sin kappe, det der nærværet av Gud som var så enormt, har Gud forandret seg? Er ikke han den samme? Vil han ikke igjen bare stake opp disse gamle brønnene og se til at det skal være strømmer av liv, så sånn som dette lokalet her ut fra dette sted, så skal det bare strømme ut til byen. Ikke sånn at alle er nødt til å komme inn og må vi liksom få en liten drink her og en liten drink der og litt av det sånn forskjellig. Men du skal inn og finne mat, og så skal du ut og gi. Og ha med deg denne kilden på innsida når du er ute blant mennesker. Hun fikk med seg noe som gjorde at de som spyttet på før, de hørte på nå. Hun hadde møtt Jesus. Vi tenker liksom, Jesus. Og så fant jeg at den var sliten, ja. Og tenk, han sitter der ved brønnen, ja. Og det er liksom han hadde sendt disiplene av gårde. Og vi ser for oss, kanskje, jeg vet ikke hva slags bilde du har av Jesus på mange måter, men vi vet jo det var Gud. Bare prøv å få hodet ditt til å forstå. Gud satte seg ned ved brønnen. Gud, Jesus Kristus, kommet i kjød. Gud satt ved Jakobs brønn. Gud selv, personlig. Og du vet at når du kommer og tenker at jeg skal bare få vann en gang til, og plutselig så får du et møte med den levende Gud. Og da står du satt fra seg vannkroka. Da var ikke den noe viktig lenger. Nei. Det var liksom hun glemte hele vannkroka og alt mer rart. Og bare sprang. Jeg må fortelle. Og så kommer jo da alt folket ut, ikke sant, hvis du leser videre. Og så sier de, nå tror vi ikke bare på grunn av det du sa, det kvinnen sa. For nå har vi kommet opp og møte han selv. Levere, vi får se på han, vi får ta på han, vi får være sammen med han. Og jeg tenker, Gud har igjen tenkt å sette seg ned ved hver eneste kilde og si, vet du hva, jeg ser at du er sliten. Jeg vet hvordan det er å være sliten. Men jeg har det du trenger. Og hvis du vil be meg, så skal jeg gi deg. Men først så sier han, gi meg å drikke. Vers 7. Er det noe i dette mennesket som Jesus vil ha? Kan hun ha noe å tilby ham? Kan et menneske ha noe å tilby Gud? Jesus sier, gi meg å drikke. Og da mener han ikke vann. Da mener han ikke det, når han er liksom, ja, jeg trenger det, jeg liksom tar, så gjør litt. Så jeg får, gjør litt nytte for deg, så jeg ringer til å liksom, jobbe litt her, så jeg får noe, liksom. Han var ikke ute etter hennes gjerninger, hennes, det hun kunne produsere. Han var ute etter det som var her inne. Han, gi meg av det du har på innsida, gi meg av det som nå tillit frem til nå har vært din kilde. Kanskje din kilde har vært at en mann har finansiert deg økonomisk. Kanskje din kilde har vært at du har vært nødt til å klone deg opp
och pröva och kanske du har varit nödt till att stjäla, kanske varit nödt till att göra olika ting. Var din kilde? Jag vet inte, de hade inte nav den gången, men var din kilde? Ge mig din kilde så ska du få min. Kan du ge ifrån dig det som du stoler på, det som du hänger fast i, det som du tänker på är din kilde till glädje. Din alltså kanske din kilde till glädje är att sitta på internet till 4 på natten. Kanske din kilde till glädje är att spela spill. Din kilde till glädje är kanske att se på såpopera eller din kilde kan vara att löpa upp och ner alla fjällsidor. Jag vet inte vad din kilde till glädje och sånt är. Och det är ju inte gärnt med det, men Jesus säger kan vi byta. Kan jag vara din glädje? Kan jag vara din fred? Kan jag vara den som fyller all din trang? Kan jag vara den som fyller absolut alla dina behov? Ska vi byta? Ge mig det du har, så ska jag ge dig något som aldrig går tomt, som alltid ska vara där, som alltid vill vara den kraften och den källan. Och vi de flesta av oss vet att vi snackar om kraften ifrån himlen, den helige ande, den är kilden på insidan. Vär den som ber Jesus om det, ska alltid få lov till att få. Den som törster har kommit till mig och dricka, sa han. Törster du? Törster du? Eller följer du att du liksom, ja, jag kommer till tomme brönner och tomme skyr, liksom sånt det är. Ja, det enda jag finner här är liksom, jag finner inte Gud. Jag tror verkligen det att mitt i det vi är i akkurat nu, så tror jag det att Gud själv i Jesu Kristi namn vet den helige ånd. För det står det att han sände den helige ånd. Det är också Gud. Han är med oss. Han är till stede. Och han önskar att ha en större inverkning på våra liv. Men han önskar att vi ska ta emot denna gaven. Det står att bli fyllt av anden. Det betyder att bli fyllt av Gud. Bli fyllt av han själv. Kan han fylla oss? Vi är ju bara urene kar. Vi är inte heliga, men fordi han fyller oss så kan vi allikevel få lov till att göra och vara och bringa något med oss ut. Vi har en tanke på insidan som till en vär tid ska vara full så att vi alltid har något att ge när vi kommer ut i byn, när vi kommer ut och möter människor, när vi möter livets situationer, så vill vi alltid ha en full vannkrukke. En kvinna kom till brunnen för att få sin krukke fylld, står det i den där sången i evangeliecenterboka. En kvinna kom. Ja, okej, okay, när det damer då. Men det var ju mest för att det var damer som hade den jobben på den tiden. Kunde lika gärna varit en man. Det är ett människa som kom. Vi hänger oss upp i kön. Men alltså den nya skapningen har inte något kön. Det är en ny skapning i Kristus Jesus. Och den människa som kommer till Gud. Det människa som kommer till Gud vill alltid få motta något av han. Det vi trenger. Och tänkte jag liksom, ja, så som jag lagde, jag är glad i kaffe. Jag är väldigt glad i kaffe. Men någon syns att det är syndigt, men det får inte hjälpa. Jag ser att jag brygger på bönor. Det är min stora last här i livet. Jag koser mig med kaffe. Och det händer någon gånger att jag blandar fel. Så det blir bara sån tynn, fär kaffe. Och det är sörlevann också. Och det är... det är sörlevann. Det är... Det smakar inte gott i det hela tatt. Du kan inte servera kaffe utan kaffe. Du kan inte servera te utan te. Du kan inte servera levande vatten utan levande vatten. Du kan inte servera Kristus utan kraft. Du kan inte servera bara kyrkebygg utan människor. Du kan inte servera liv
ha alt det skriften inkluderer. Og det sånn at hvis ikke disse tingene som skriften har å finne, så kan ikke Gud stadfeste sitt ord hvis ikke hans ord forkynnes. For han stadfester sitt ord og ikke våre ord. Når hans ord forkynnes, så skaper det den her kilden det står om Guds ord som innplanta i oss. Og Guds kjærlighet som utøst i våre hjerter. Begynn å lese skriften. Begynn å lese hva det står om hvem du er og hvem han er. Kirka er ikke bygget. Det er deg og meg. Du kan ha så fine bygninger du bare vil. Men hvis ikke kilden med det levende vannet er tilgjengelig, så kommer folk tørste, og de går derifra tørste. Og jeg tror det når det gjelder dette vi har hatt om dette med det profetiske, jeg tror det viktig at vi begynner å be ut det profetiske over det at Gud igjen skal fylle alle kirker og bedehus og alle disse rommene som har vært innviet til Herren opp igjennom året. Uansett om det er nedlagt eller hva det er for noe, uansett hva det står på veggen, men at Gud igjen skal fylle alle sine brønner, sånn at folk vet at så fort de ser et kirkespir, så fort de ser et kors, så fort de ser et bedehus, så vet de, her inne har jeg fått liv. Her inne blir jeg møtt av Gud. Her inne kan jeg komme sånn som jeg er, uansett om jeg har gått med Gud i 40 år, eller om jeg aldri har sett ham. Her kan jeg få lov å komme, og jeg kan få lov å få møte Gud. Gud, Fader, Sønn, Hellige Ånd, den treenige, levende Gud som er her midt iblant oss. Du kan ikke bare komme inn i et bygg og se på arkitekturen, det er fint det. Men hvis ikke Gud er der, så er det tomhet og atter tomhet. Og det hjelper ikke hvor mye du holder på. Det må være. Du kom dit daglig. Vi kan gå daglig til våre kirker og bedehus. Men hvis ikke Gud er der. Men så har du det da. Og hvis Gud bor i deg. Hvis Herren har flyttet inn i hjertet ditt, så det øyeblikket du går inn i et bygg, gjett hvem som er i bygget? Gud. Hvis du har med deg, som Bibelen sier, at Guds rike er inni dere, Fader, Sønn og Hellig Ånd har tatt bolig i deg, så i det du kommer inn i ditt kirke, bedehus, så har du med deg hele himmelen. Og så kan du gjøre en forskjell, og ikke vente på en eller annen predikant som skal piske deg rundt, som skal være lykkelig i 2 timer. Du kan gjøre en forskjell, fordi du har med deg Guds nærvære. Så når du kommer, og du setter deg ned ved siden av noen som er sliten, så kan du si, vet du, jeg kjenner noen som også vet hvordan det er å være sliten. Har du lyst til å hilse på ham? Han vet hvordan du har det. Så er det du som er kirka, som beveger seg rundt. Og det er sånn jeg skal avslutte nå, for at vi må jo passe på, det var en sted, vi skulle rekke et fly, var det ikke noe sånt? I kveld. Men det er, det finnes et tilbud. Jesus tvang ikke dette på denne dama. Hun kunne ha gått derifra og sagt, ja, vet du hva, jo, jeg har møtt en mann, og ja, han snakket om å leve med vann, og dette var jo koselig da, men jeg er vant til å bruke dette vannet her, ja, så det vannet han har, jeg så ikke noe til en gang, så jeg tenkte, ja, han var jo sikkert litt rar. Så jeg går nå videre, så gjør jeg det jeg pleier. Hun kunne ha valgt det. Hun kunne ha valgt når han sto foran meg og bare stod og sa, vet du, jeg er. Det er meg. Så kunne han bare sagt, nei, vet du, at det var ikke sånn du skulle komme. Det var ikke det du skal jo være i kirka, du skal jo ikke være ute her ved en brønn. Du skal jo være i Jerusalem, du skal jo være i sånn, ja. Når jeg akkurat ble frelst, så før jeg ble frelst, så var jeg
Jeg var ofte ute på utesteder I byen og så videre, som var glad I å ta en fest eller tre, og var ikke akkurat mors beste barn alltid. Jeg var jo, ja, de visste hvem jeg var da, på noen av disse her utestedene. Så ble jeg frelst. Helgen etter, tror jeg det var, eller var det helgen, to uker etterpå. Første stedet jeg kom var ned på puben. Og de sa, hva gjør du her, Solfrid? Skal ikke du være oppe I kjerka? Og jeg kikket på dem og sa, jeg tror Jesus hadde vært her, ja. For det de syke som trenger lege. Så jeg var der og hadde med meg Guds nærvær, og jeg snakket med så mange mennesker, og de fikk se at jo, faktisk det at denne sannheten at Jesus ikke I bygninger skapt med menneskehender. De tenkte at jo, alle kristne, de skal jo bare være I kjerka, de skal ikke være ute. Men jeg sa, jeg tror Jesus hadde vært her. Det var jo en fredagskveld. Jesus forandret mitt liv. Han har ikke sluttet med det på noen av oss, ikke sant? Det hører vittnesbyrd, hvor han forteller hvordan, ikke sant? Hvordan han arbeider med oss, hvordan han berører oss, hvordan han hele tiden ønsker å fylle oss med glede og fred I den hellige ånd, men også med kraft til hverdager, kraft til de tingene som vanskelige, og kraft til å forkynne evangeliet, for det var det vi fikk. Dere skal få kraft I det den hellige ånd kommer over dere. Til hva? Til hva for noe? Og så må vi viske vi så forsiktig, for vi redde for at vi skal skulle feil på prøva. Til å være vittner, og til å helbrede syke og alt det her, men til å være vittner. Og det var det hun fikk. Hun fikk, du skal få den hellige ånd som kommer over deg, så du skal være et vittne. Og hun trodde det, og hun tok imot det, og hun var ikke sånn, ja, nå passer vi ned til byen. Nei, hun løp med budskapet. Fordi hun hadde fått kraft ifra den hellige ånd. Uten han det umulig å ha Guds nærvær. Det det bare tomme ord og tomme setninger, og du kan ikke overtale noen til å bli frelst, for det Guds hellige ånd som kaller, og det Guds hellige ånd som føder på ny, og det Guds hellige ånd som bygger sitt rike I hver og en. Amen. Har du det bra? Var dette jeg hadde lyst til på en måte bare legge igjen hos dere når du leser dette her, så be Jesus om å vise dere mer av det her. Ok, hva betyr dette? Hva betyr dette for mitt liv? Hva betyr dette for den kirka eller menigheten som jeg kjenner meg hjemme I? Hva betyr dette for livet mitt, for arbeid? Det var en fin historie. Men hva betyr det for meg? For mitt liv? Hva tenker du at jeg skal gjøre med den informasjonen jeg nå har fått? Hvordan det meningen at jeg skal nå la... Hvordan kan jeg få innlagt dette vannet? Hvordan kan jeg få dette vannet? Det på en måte, det vil jeg legge på dere og be om, hvis du kjenner at det tørt, altså. Til tider så kjenner du at, det bobler. Men det skal ikke være følelser. Men du skal ligge der som en sånn, I sånn som gleden I Herren min styrke. Altså, gleden et kjennetegn på den hellige ånd. Det betyr ikke at jeg hele tiden sånn, jippie! Det betyr at jeg har denne tryggheten og denne freden på innsida, at jeg kjenner at I alle ting så kan jeg være glad. I alle ting så kan jeg det, for jeg vet at Herren min hyrde. Har du fått innlagt vann? Yes, amen. Det på tide å skru på den krana. Du vet, det sånn som I hvert fall hos oss, når vi har vann ute, og når spiler slangen til å spile og sånn, når vinteren kommer, så må vi dra igjen trøkket, sånn at vi ikke
Sant? Men det er vinteren over, folkens. Den åndelige vinteren over, og det på tide å sette på fullt trøkk. Fullt trøkk. Og begynne å vanne med det levende landet, uansett hvor du går. Bare sett på vinkelspred. Og bare å begynne å vanne med Guds ord igjen, og vanne, og det som når det veldig tørt, for dere som kjenner til den biten, så kan du ikke vanne med full stråle, for at greier ikke jordsmonn å ta imot. Men hvis du gir litt, og litt, så dynker du jorda, og så kan du ta imot absolutt alt. Denne dama fikk forvandlet livet sitt. Jeg fikk forvandlet livet mitt. Men det var ikke bare den gangen. Fortsatt. Fortsatt. Så kjenner jeg at jeg må gå dit. Og sette meg ned litt med Jesus. Og sier jeg til Jesus, jeg vet ikke hva som skjedde med denne her kilden. For Jesus, jeg synes det bare pipler. Hva er dette for noe? Og så må jeg ha en berøring fra Gud. For kanskje å få rydda litt opp på hva det er som har gjort at det ikke renner like godt lenger. Og så får jeg lov til å få et nytt møte, og så kan jeg løpe ut igjen. Du må alltid innom ham. For det er ikke, ja, det er innlagt. Men likevel er det ikke sånn at, ja, men da trenger ikke jeg å være innom Jesus på det neste 30 året. Det er ikke sånn det fungerer. Den som tørster han kommer til meg og drikker, og det står jeg ikke sant, bli fylt. Bli fylt. Bli fylt av den hellige ånd. Bli fylt igjen og igjen. Bli fylt. Og leser apostlenes gjerninger, da blir de atter fylt med den hellige ånd. Igjen og igjen og igjen og igjen. Og så får han gjøre det på sin måte, og så skal vi koble ut og la Jesus gjøre det sånn som han vil. Bli fylt av ånden. Det som ikke ved her, og ikke ved makt, men ved min ånd, sier Herren, herskarens Gud. Så vi kan ikke gjøre det her alene. Det er hans ånd. Og da må du tillate deg selv å si at, vet du hva, fyll meg. La meg være en sånn brønn. La meg være et sted hvor folk kan komme. La meg være et sånt sted hvor folk kan komme akkurat som de er. Og de tror at de kanskje bare skal få solfrid, men så får de Jesus. Det er mye bedre. Mye bedre. Jeg tenker, jeg kunne sikkert bedt masse for dere. Jeg kunne profetert, jeg kunne, men jeg tror ikke du trenger en profeti til. Jeg tror ikke du trenger egentlig en forbønn til heller. Jeg tror ikke du egentlig trenger, jeg tror at du trenger å ta med deg det du nå har fått i dag, eller gjennom helgen, det som Jesus har gjort. Ikke bare sånn, ok, vi venter på neste møte. Men det som den hellige ånd har talt til deg gjennom disse dagene, ta det med og la det arbeide og la det synke og skape tro og spør Jesus, hva betyr dette for meg og mitt liv? Er det noe jeg trenger å ta tak i? Er det noe jeg kan få fra deg, Jesus, som kan hjelpe meg til hverdagen? Hva betyr det her med for eksempel å bli, som vi bruker mange av oss et uttrykk som heter åndsdøpt. Men også sier det står ikke i Bibelen, men det står at han skal døpe dere i den hellige ånd. Oi. Han skal døpe. Dåp er et ord som heter baptismo, altså full neddykkelse, totalt å være nedsenket i den hellige ånd. Det betyr ikke liksom litt av sånne pittringer på toppen. Det betyr at du er helt nedsenket i Guds nærvær. Så det står, ikke sant, du fyller mitt beger som du flytter over. Mm-hmm. Men det står også, du salver mitt hodet med olje. Så du har både ovante og innvante. Nå sier skriften, gå og les og be og si, Herre, gi meg av dette vannet, så jeg slipper å tørste. Det er min lekse til dere. For jeg tror ikke du trenger en ny profeti. Jeg tror ikke du trenger enda en.
tror ikke du trenger det. Men selvfølgelig, hvis det noen som kjenner at de har en hilsen, så det lov det. Men jeg tror vi bruker alt for mye tid på å søke hjelp fra alle andre enn Jesus. Jeg som forkynner ikke din kilde. Og det vet du. Jesus. Ikke noen menneske vår kilde. Det kun Jesus Kristus. Jeg, med min oppgave, å bare å tilrettelegge så du får møte han som jeg elsker. Og når vi sammen løfter opp hans navn, så får vi lov til å se at ting kanskje løsner i det hele tatt. Men jeg ikke din kilde. Og det var noen her i går, for eksempel, som var oppe til forbønn, og det var sikkert noen som tenkte, ja, men Bjørn har jo nådegaven, hvorfor var ikke han å ba for meg? Han var jo opptatt med den andre. Bjørn ikke din kilde til helbredelse. Jesus det. Og for å si det sånn, han var opptatt, og damen ble veldig frisk. 100%, det vet vi ikke enda, men hun kunne nesten ikke gå opp trappa. Hun gikk ganske lett ned igjen. Skal vi bare be sammen? Og selvfølgelig, hvis du ønsker forbønn, jeg vet det noen her som har ønsket seg forbønn, og det selvfølgelig skal vi bruke tid til det. Men jeg har ikke lyst til å hause opp en sånn greie her med at vi liksom skal... Det kjennes ikke riktig for meg at vi skal ha en sånn masse, men hvis du tenkte jeg må ha forbønn nå i dag, så skal vi selvfølgelig tilrettelegge for det. Men ellers så synes jeg du skal, om mulig, prate med noen som du ikke har snakket med denne helgen. Si hei, si noen gode ord, om du har en hilsen til noen, hva som helst. Hold den avstanden som nødvendig, vi respekterer hverandre. Og så skal vi bare be felles nå, og så, som jeg vet, det noen som ønsker også forbønn av Bjørn, og det helt i orden. Det helt, dere skal få lov å låne litt til. Det jeg som får lov å ta med meg hjem. Det kan jo være litt ondt det igjen. Hæ? Det kan jo være litt ondt. Vi ba for han på fredag for ryggen, torsdag. Ja. Og han god i ryggen nu. Ja. Han får prate med meg i ryggen. Det var ikke Bjørn som var. Vi kan sikkert pray for you. What ladies? Ok, Jesus. Jesus, jeg vil at du skal... Jeg vil at du skal legge ditt seil på det du har tatt denne helgen. Jeg vil at du skal... Jeg skal ikke beordre deg, Jesus, og jeg håper ikke noen misforstår det, men her mitt hjertes bønn. Av det som du har nå talt inn i hjertene, at det skal beskyttes og bevares, så ikke den onde kommer og stjæler noe av det. Jeg ber himmelske far om at du skal bare beskytte de såkornene og det som er lagt ned i hver eneste en. Og alt det som er påbegynt av helbredelser og åpenbaringer, så bare ber om at du skal fullføre det nå, Herre Jesus, at de skal få lov til å se deg enda klarere, og at helbredelsene de skal gå, at de skal være 100% Herre, fordi at du Gud. Og så ber jeg Herre om at når mennesken møter oss, så skal de møte deg. Jeg ber om det, Jesus, at vi skal begynne å bevege oss i sannheten om at du faktisk i oss. Uansett hva vi føler. Må ditt rike bli synlig midt iblant oss. Jeg bare takker deg, Herre, for alt det du har puttet inn, og det som uavhengig av hva jeg har sagt eller noen andre, så bare takker jeg deg for at det du har plantet der, det skal bevares. Takk, Herre, for en rik høst. En rik høst. I Jesu navn. Og så ber jeg om en ting, Herre. Det du som gir den hellige ånds gave. Det du som gir den. Det du som gir fylden av den hellige ånd.
Så far, nå ber jeg deg I Jesu navn om noen her kjenner at denne gaven, den må jeg erfare. Jeg må erfare og døpes I den hellige ånd. Så ber jeg, Herre Jesus, om at du svarer på det hjerteropet og døper mennesker I den hellige ånd og I, så de kan være I brønn og ha noe å gi når de kommer ut I samfunnet med de de har rundt. Fyll begre, fyll vannkrukka, fyll så det flyter over, så det mer enn nok. Så hellige ånd, gjør hva du vil. Det du som Herre. Jesu Kristi navn. Amen. Takk, Jesus. Jeg ble å si det I menigheten hos oss som sa gå og tjen Herren med glede. Med glede. La gledens olje bare være over oss alle sammen. La oss skinne av. Runde med det du skal si I det, eller skal jeg bare runde? Jeg tenker som så, ikke sikkert det, men jeg bare, ja. Jeg tenker som så at jeg setter bare på litt lav musikk, lav sang. Så kan du sitte I Guds nærvær så lenge du har lyst. Hvis du må gå, så det bare å gå stille og rolig. Og så vet jeg at det noen som har ønsket seg forbund, og det noen ledige stoler foran her, så det bare... I dette kjennet ved å komme frem, så bare avslutter vi sånn stille og rolig I det som Jesus holder på med. Om du ber han, så skal han gi deg.